Det er vel og bra med norske gullmedaljer i ski-VM, men til tross for dette har det også vært alvorlige tilbakeslag for de norske skiløperne. Oi, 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 der kommer Trude. Hun må da gå i mål på beste tid, og det gjør hun. Hun passerer mål, og gullmedaljen der. Fantastisk, Trude. Men det er nå det gjelder. Kom igjen, Trude. Hele ski Norge venter spent på at du skal klare dette her. Fint, der tar du av deg stavene. Og dette har du gjort 100 ganger før. Så legger du stavene ned på siden, ja. Og så tar du tak, og så bøyer du deg ned. Nei, men Trude da, tiden går, det ser du vel fort, Trude. Hele ski Norge venter på at du skal gjøre. Ja, men gjør hva du skal gjøre da, Trude. Tiden går. Du greier ikke, Trude, nei. Nei, hun greier ikke. Oi, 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 at dette kunne skje. Hun klarte altså ikke å løfte opp skien og vise frem skimerket på de obligatoriske 20 sekundene. Og dermed ryker de 150 000 fra skisponsor Matsus. Og hele kontrakten for neste år. Nei,